God dag, god dag. Velkommen til Beanis plus X. Jeg Beanis, og I dag så skal jeg spille Quake 2 sammen med fetteren min. Han heter Simon, og han med meg på linja nå. Hallo, Simon. Hallo, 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 hallo. Hallo. Vi gleder oss litt nå. Ja, gjør det. Helt klart. Det en gammel perle vi har med å gjøre her, så... Ja, det det. Vi tenkte vi skulle gjøre det interessant og spille på Nightmare vanskelighetsgrad. Jeg har aldri gjort, faktisk. Nei, ikke jeg heller. Så det kan bli veldig spennende. Du får bare koble til, når du klar. På nå til oss tre. Så bare. Hola. Yes, vi kjører på rett ned I Secret Area. Ja, vi må det. Det raskeste veien til Hagla, så. Og du husker sånne ting, hva? Ja, det akkurat det brettet her jeg har spilt gjennom et par ganger nå, så. Det oppe I hjørnet her. Ja, ok. Ja, det her, ja. Ja. Au. Det friendly fire. Fire. Ja, så vi må passe på litt. Ok. Det så deilig å kunne strafe oppe. Ikke sant? Oi, oi, oi. Hva skjer? Det som gjemte seg bak hjørnet. Det noen av de, ja. Ja, der det. Oi. Hehehe. Ok, vi glemte granat nå, men det bare en av oss som får plukket den opp uansett, tror jeg. Secret area. Håndgranatene I det spillet her litt klost, men når du får grenade launcher senere, så det greit. Ja, det var jo spesialiteten min I gamle dager. Ja, jeg husker det. All right. Bare ikke skyter de tønnene, så går det bra. Nei! Der ja! I'm dead! Første dead small. Takk til du ble. 2,5 minutter. Ja, og sånt. Åh, det så hardcore, vet du. Vi rydder opp her igjen, Inos. Det han, ja. Ja, det spillet her jo 15 år gammelt. Det såpass. Ja, det kom ut I desember 1997. Det veldig kort tid før, veldig kort tid før jeg fylte 15. Så dette selve actionspillet fra min ungdom. Og din år, regner jeg med? Ja, det jo det. Altså, det var en stund da laninga stod på som verst. Hos Tommy og så videre. Ja, ja. At laninga omkalla, så liksom tenkte jeg og drømte. Quake 2. Ja. Ja, det var noen timer med deathmatch. Fikk jeg snakke om kampene vi hadde på Sapphire. Ja. Det var jo noe av greia med Quake 2, at det var faktisk noe av det første jeg spilte kompetitivt. Hadde jo duelleringsturneringer på de første landene vi var på. Det var liksom introduksjonen til en type spilling som jeg aldri hadde vært borte før. Ja, det var her jeg lærte liksom, for alvor å spille FPS, egentlig. Ja, ikke sant? Id Software utviklet ikke Quake 2 som en... direkte oppfølger til Quake 1. Nei. Det ble jo... De skulle egentlig lage en ny franchise. Men etter at de... Når de liksom begynte å bli ferdige, så... føltes det mer ut som et Quake-spill. På måten du håndterte og måten du skjøyte på alt det greiene. Gameplay var liksom så likt. At de bare bestemte seg for å kalle det Quake 2 I stedet. Det blir ofte sånn når det samme folk av samme teamet som... Som begynner, mange år var det mellom en eller to årene, egentlig? Det var jo knapt 2-3 år, tror jeg. Ja, det jo relativt kjapt, da. Altså, så klart. Utviklingstida den gangen var jo mye kortere enn I dag, men... Ja, vi fant ut det når vi skulle installere spillet på nytt, at selve datafila med alt av 3D-mesher og lyder og grafikk generelt tok under 200 megabyte. Ja. Det
Det er mye å hente i de... Det viser at du fortsatt kan ha det moro med lite. Ja, ja. Jep, da vi på tredje. Da det granater under her. Jeg husker jo... da jeg som pekte over på sitt største, så var det noen få heldige som var så... Ja, heldige da, og... besiktet et voodoo-kort. Ja. Jeg skulle til å nevne det. Quake 2 var en av de første spillene som kom med OpenGL-støtte rett ut av boksen. Det var det spillet her som dyttet oss til å kjøpe dedikerte grafikkløsninger til å begynne med. Jeg husker jo når jeg begynte å spille der, spilte jeg i software-modus på 320x240 oppløsning. I et lite vindu. Jeg skulle være sånn bittelite. Ja, bittelite vindu. På firkant midt på skjermen. Ja, ja. Helt jævlig. Og enda så hakket det. Ja, ja. Men jeg koste meg for det, jeg. Hadde det gøy, ja. Ja, ja. Det var, ikke, det var liksom ikke grafikken det handlet om på den tiden. Jeg spilte jo i flere turneringer med 320x240 oppløsning, og klarte meg med det. Så det er jo... Det sier jo litt. Vi ser nedi her, da. Får jeg ta denne adrenalinen da, siden du fikk den forrige? Altså, jeg tør liksom ikke at... Altså, Carmack var jo... Er jo dyktig. At han fikk på det her den gangen, liksom, det... Dette er vel id Tech 2? Ja. Som er motoren? Det er vel open source, er det greier, ikke det? Ja, nå ja. Ja. Quake 3 også er open source. Ja. Blitt det. Men... Jeg tror ikke selve motoren ble open source med en gang. Ja, det kan kanskje hende, ja. Jeg tror først kjellgoden til spillet da, ble åpnet, og så åpnet noen motoren senere. For nå lisensierte den vel ut til andre. Oi. Oi, fuck. Det der er så stygge. Nei, en til. Var det her du døde sist, da? Ja. Men kødden... Ja, de der er farlige, ass. Når de begynner med granata, da må du passe det. Jeg tror... Nytrykket bærer hele tiden. Tenker jeg skal reloade. Ja. Det er jo... Litt feil... Ja, det er ikke et problem her. Båten, båten, da. Trenger du health? Ja. Der er den. Der er den. Det er han som røpte meg sist. Å, fy faen. Det er en til her. Oi, oi, oi. Å, hjelp! Hjelp! Å. Oi, oi, oi. Der ja. Nice. Ok, bra. Det er faktisk ganske heftig da, når du treffer folk skikkelig med hagler, så flakser du med bakover og... Ja, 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 det er gode animasjoner i det spillet her. Det var vel bare på den tiden, så var jo id Software lite. Det tror de hadde kanskje tre stykker var det vel, som lagde alt av grafikk i til det spillet her. To stykker. Tre stykker. Jeg skjønner at det er mulig. Jeg hadde ikke klart det her nå, sånn. Ikke sant? Lage alt det her fra bånd, det er ikke snakk om. Ikke at det er noe sånn overraskelse, altså det er jo genier som har gjort det, men still, det anses jo som primitivt i dag. Ja, ja. Selv om det er jo, selvfølgelig, det er jævlig elegant gjort, skjønner jeg, måten som løser ting på. Ja, vi kommenterte det da før vi begynte, hvor smooth og deilig det spillet her føles enda. Fuck, fuck! Det føles ikke utdatert på noen måte, sånn sett. Nei, Det har den der gode... Veldig taktilt. ...software-følelsen. Ja. Bare sånn i musa og måten du beveger deg på... Kan ta den av. Den der lille... ...tregheten, jeg vet ikke. Mm. Det er som FPS-en svar på Super Mario, da. Ja. Her har vi Superagla et sted. Her, ja. Ja. Da dukker opp folk, da. Nå må vi passe oss hvis vi må ikke... Friendly fire hverandre, for det er jo ondt. Har du gjort?
ser den bare gibbes. Det er så mye graft i haglet. Yes. Videre.